Er det noe som vi vet som mennesker, at alt vi begynner å, alt vi tukler med, alt vi tuller med, alt vi tar på, det tar vi for mye av, og det tar vi for hardt på. Og vi legger alltid bak oss spor som er ganske stygge. Og det er veldig få ting på jorden som er urørt av menneskeheten. Og det er veldig viktig at de områdene forblir hellige. Det er den eneste måten jorden kommer til å klare seg fremover. Hei, jeg heter Ro Aksnes, og jeg er her med Greenpeace, fordi at jeg bryr meg om helsen til havet vårt, og jeg er veldig sterkt imot deep sea mining. Deep sea mining, det er det motsatte av et løfte om en fremtid. Jeg synes vi burde vise at vi er bedre enn det som mennesker. Og jeg vil gjerne si til vår statsminister, Jonas Gahr Støre, at vi må bry oss mer om fremtiden vår. Dette må bli stoppet. Og hvis du er enig med meg, så må du skrive under underskriftskampanjen. Uten havet vårt, så har vi ingenting igjen.